Hei og velkommen til del 4 av videoserien min om å strikke luer. I denne episoden så skal jeg vise hvordan jeg bretter denne kanten inn i lua og fester ved å sy. Så her har jeg altså først strikket et for og deretter en brettekant. Og nå når lua er ferdig, så skal den brettes inn på vrangsida og syes fast. Og det er det jeg skal vise i denne videoen. For de som er interessert i oppskriften på denne lua her, så kan dere ta en kikk i videobeskrivelsen under her. Der vil det ligge linker til hvor det går an å finne oppskriften. Og da setter vi bare i gang. Vær så god! Da er jeg klar til å sy fast brettekanten. Den skal brettes dobbelt inn mot vrangsida, slik som dette, og sys fast, sånn at lua blir seende slik ut. Og når jeg gjør det, så passer jeg nøye på at den maska her, den blir sydd sammen med maska i samme høyde rett ovenfor. At jeg følger den samme maskeraden, slik at ikke jeg drar det kalde fôret her skrått. Og det kan jeg enten gjøre ved at når jeg syr, så kan jeg bare stikke nåla gjennom og så se at dette følger. Men en annen måte som jeg ser på som litt tryggere, det er å bruke strikkepinne og finne et sted å stikke gjennom. Siden jeg velger den maskeraden her på lua, så følger jeg den så godt jeg kan nedover. Og ut gjennom samme maskerad nede på brettekanten eller fôret her. Og så bretter jeg dobbelt og fester det litt ved å stikke pinnen ut igjen. Og så kan jeg gjøre det samme. For eksempel her. Sånn. For da har jeg to punkter hvor jeg vet at det er samme maskera både på rettsida og på fôret, som ligger mot hverandre. Slik at når jeg da vrenger lua, sånn, så er det lettere for meg å ha kontroll på at det blir rett når jeg syr fast den delen som er mellom pinnene. Og da finner jeg nål og tråd, samme garnet som jeg har brukt her. Så passer jeg på at denne biten her og selve lua, at de to lagene ligger flatt mot hverandre med brettekanten helt i enden, så ikke den blir dratt for eksempel innover sånn. Bare ruller den ut. Se til at den maskeraden her følger pinnen. Sånn. Og så finner jeg bare med meg et sted å begynne, slik at jeg får koblet de to lagene sammen.
så er det mye garnsprang og sånt nå som dekker over maskene, så du må lete litt randet. Og det er nok flere teknikker for oss å sy langs her, men det viktigste er at den passer på at det ikke syns ifra rett sida, altså at den ikke stikker nåla helt igjennom, men at den stikker bare nåla gjennom vrangsida på maskene. At den ikke syr for stramt. Hvis det blir for stramt, så vil ikke den kanten her bli mulig å strekke. Og da vil lua kunne føles stram å ha på seg, bli ubehagelig. Det vil også synes veldig godt på rettsida at vi har sydd. For da vil det se strammere ut. Kan jeg kontrollere her også? Den ligger rett imot her. Sjekke at det... ikke drar arbeidet mitt for mye til sida. Og nå skal jeg bare fortsette på samme måte. Helt til jeg kommer til den pinnen her. Når jeg har gjort det, så tar jeg denne pinnen og flytter bort hit. Og så fortsetter jeg å sy sammen neste fløtt, og sånn arbeider jeg meg rundt hele lua til jeg kommer hit igjen og blir ferdig. Og da kommer jeg tilbake og viser hvordan resultatet har blitt. Da er jeg ferdig, og sånn ser lua ut fra rett sida, og sånn ser det ut på vrangsida. Og da er det sikkert noen som kan sy penere enn meg, men slik er i hvert fall resultatet. Tusen takk for at dere så på.